Du har akkurat vært i Finnmark, Espen. Der var det pukkellaks. Hva har du tenkt å gjøre med det? Nei, pukkellaksen er jo en fremmed art som vi ikke vil ha, så vi må jo bekjempe pukkellaksen med det vi har, og derfor så er det jo store prosjekter på gang for å stoppe inntrenging inn i elvene. Jeg var og møtte de som jobber med det, og sier at de har stadig bedre suksess med de tiltakene hvor du for eksempel separerer den atlantiske villaksen som vi vil ha fra pukkellaksen. Og så ser vi jo på i hvilken grad vi må åpne opp for uttak i sjø. Det er vi jo for, så lenge det ikke skaper bifangst av det vi vil ta vare på. Fordi problemet i Norge er at vi har for lite av den laksen vi vil ha, og for mye av den laksen vi ikke vil ha. Og da må vi bekjempe den vi ikke vil ha, altså pukkellaksen, på en sånn måte at vi ikke forringer bestanden av den laksen vi vil ha, som er den atlantiske villaksen. Det er masse fin teknologi som koster masse penger. Har du tenkt å komme noen penger for å ta ut mer? Ja, nå er det jo en del penger allerede i dette, og de jobber jo nå med å bruke de pengene som er gitt, og det vil selvfølgelig bli videreført en del av det som ligger der. Utover det så driver vi jo ikke å forskuttere hva som kommer i statsbudsjettet, men dette er viktig, og det er viktig at det samarbeides godt, og at vi også ser på det som skjer i elven og det som skjer ute på havet i sammenheng.